Oit kan jeg lova dykkun, minu veljarun, som jeg veit at jeg klarer å færre halta, og til at jeg færre at arbeid vil luiv og sal fyrt av malen som jeg brenner fyr, og for jeg letja meg etter at samstarva vi ærar flokkar og politikar, så at jeg kan fremja til jeg verste, og nå av minu malen.